Hallo, internett! Jeg tenkte bare jeg skulle lage en kjapp video for å si beklager at ikke det har kommet så mye stash her på kanalen i det siste. Det har seg sånn at vi nærmer oss video nummer 500. Dette her er video nummer 499. Og det er jo sånn at jeg, hver gang jeg når en ny video nummer, en ny 100, altså en 100, 200, 300, og så videre, så lager jeg en litt spesielt. Jeg lager en sånn der FAQ-video-ting-tang, hvor folk kan stille meg spørsmål og få svar og... Litt sånn som man vanligvis gjør når man stiller spørsmål og får svar. Men jeg pleier å gjøre de videoene litt mer sånn avanserte. De tar litt mer tid å lage. Noen ganger så lager jeg svær fuckings do som jeg animerer i 3D og sånne ting. Det har jeg ikke tid til nå, rett og slett fordi det er slutten av august. Vi skal snart sette i gang med en ny sesong av Level Up, og da må jeg bare bruke all tid og energi på det, rett og slett. Det er også litt av grunnen til at det ikke har kommet så mye video i det siste, at jeg har jobbet med noen sånn kjempe tidenes lengste klassikerinnslag, siden jeg jobber med noen, det er kvarter langt. Men grunnen til at jeg lager denne videoen her, det er at jeg tenkte i stedet for å lage en tradisjonell sånn FAQ video nummer 500, så lager jeg en video nummer 500 stream. Nå på søndag, klokka 6, klokka 18.00 på Twitch.tv/KarliNorge. Så hvis du vil, så kan du komme dit, du kan stille meg spørsmål. Du kan også stille spørsmål i kommentarfeltet på den videoen her, så tar jeg, hvis det er noen kule, bra spørsmål, så tar jeg med de inn på streamen. Du lurer kanskje på hva jeg skal streame, og det er et spill som jeg har fått veldig mange spørsmål om jeg kan fortsette på, som ikke jeg har fortsatt på ganske lenge, fordi det er tidenes treigeste let's play, og det er Pokémon FireRed. Så jeg tenkte jeg skulle streame litt Pokémon, fordi det er lett å spille det samtidig som jeg følger med på chatten, samtidig som jeg liksom svarer på spørsmål og prater litt. Så det skal jeg gjøre. Jeg skal streame Pokémon, og mens jeg gjør det, så kan dere stille meg masse spørsmål på chatten, eller på kommentarfeltet her nede, så skal jeg svare på det, så godt jeg kan, hvertfall hvis det er spørsmål som jeg har lyst til å svare på. Så vi får se. Det kan bli koselig. Jeg håper det blir koselig. Så hvis du vil være med på det, så ses vi på Twitch-streamen søndag klokka 6. Og for dere som lurer, det er ting på gang på YouTube også. Det er ikke bare Level Up. Jeg kommer ikke til å ha sånn ny tørkeperiode som jeg har hatt en gang før, hvor ikke det har kommet så mye. Det kommer nye ting. Jeg har laget litt videoer allerede som er på vei. Og jeg har et annet prosjekt på gang som jeg vet at mange har ventet på ganske lenge. Det er noe som har vært på kanalen før. Det er på vei tilbake. Og jeg håper folk gleder seg til det. Jeg skal ikke si hva det er for noe, men det blir skikkelig hardcore. Så det var egentlig det. Bare en sånn kjapp liten video om hva som skjer fremover. Håper dere ser frem til nye videoer. Håper dere ser frem til streamen på søndag. Og håper vi ses der. Så takk for meg, og ha det bra. Og så er jeg veldig glad i dere. Jeg vil bare si at jeg er glad i dere. Det er koselig at dere ser på.